Vi på Nordkapp får ofte spørsmål om hvordan vi monterer propeller. Her står jeg med en Enduro 605, en 115. Evin Rude. Vi skal ta en titt på hvordan vi monterer propellen på akkurat denne. Propellsettet består av fem komponenter. Propellen. En metallskive med kon. En plastikkskive med spor til splines. Og låsemutter med låsesplint. Starten med å drape litt godt med vannfast fett, slik at propellen ikke setter seg på akseren hvis du skal ha den senere. Deretter tar du metallskiva med kon. Konen skal inn. Så tar du propellen. Skal den rotere litt så den treffer splinesa der. Plastskive, og så treffer på splinesa. Traff rett på der. Og til slutt så er det mutteren. Og mutteren skal da ha en låsesplint, hvor det må treffe med hullet i propellakseren. Starter bare med å dra på mutteren. Når du skal dra til den, så skal du dra til stramt, men ikke med all makt. Legg gjerne imellom en trekloss. 27 mm pipe. Dra godt til. Og så må du sjekke at sporet i mutteren går på langs med sporet i propellakseren. Det gjorde ikke her, så da kan vi gå litt tilbake. Det er alltid litt justering. Litt til. Der. Så trer vi låsesplinten. Så kan du ta et tang, og så vippe opp splinten slik. Da er den låst. Og slik monterer propellen på en 115. Evin Rude.